President. Ja, norske musikkorps inviterer faktisk til så mange som 17 000 konserter i året. De arrangerer NM både for skolekorps, voksenkorps, drillkorps, solister og ensembler. Arrangementene samler 15 000 musikere i alle aldre, og hvert år begynner 8 000 unger i korps og får ta del i utviklende og stimulerende musikalsk og sosialt fellesskap gjennom øvelser, gjennom turer, gjennom sommerkurs. Høyre synes det var flott når Kristelig Folkeparti la fram dette forslaget og kom med et initiativ til å legge en strategi for norsk korpsbevegelse i fremtiden. Kristelig Folkeparti har markert dette også på en veldig god måte i den offentlige debatten. Viser initiativ, viser at man ønsker noen ting med fremtidens også korpsbevegelse, at man ønsker å legge til rette for videreutvikling av det. Jeg må si jeg er veldig skuffet over hvordan kulturministeren og lederen av kulturkomiteen møter et sånt forslag. I stedet for å motta det med et åpent sinn og si at her roser man og anerkjenner initiativet fra Kristelig Folkeparti, og ser med glede på at noen tar initiativ til å ønske å lage en felles strategi i Stortinget, ja, så møter man det med surmuling og arroganse. Vi vet jo det at angrep det verste forslag, men beste forsvar, men å gå tilbake til 2001 og fortelle om hvordan det var da, det holder ikke. Det er skuffende at ikke vi har en kulturminister som ikke er mer opptatt av å stå sammen med partiene i Stortinget og se på hvordan vi sammen skal legge en strategi og sikre norsk korpsbevegelse i fremtiden. At også lederen av kulturkomiteen i sitt innlegg truer norske korpsbevegelse om at stemmer man på det borgerlige, så kan man få et Frp i regjering, og de kommer til å kutte for korpsene. Jeg har ikke vært med i noen samtaler med noen andre partier, de borgerlige partiene her på Stortinget, og har ikke fått noen løfter fra Frp om at de skal kutte i norsk korpsbevegelse hvis de er i regjering. Da må lederen av kulturkomiteen i hvert fall vite noe som ikke vi i Høyre vet. Men jeg håper at når det kommer andre initiativ fra opposisjonen om å lage planer, om å være ambisiøs og legge strategier for deler av kulturlivet, da håper jeg neste gang vi ser en litt annen holdning fra kulturministeren, framfor å gå løs på opposisjonen på den måten som vi dessverre har blitt vitne til i debatten i dag.